Velkommen alle venner og alle i Scenekunstmiljøet, alle våre samarbeidspartnere og støttespillere. Vi har gledet oss veldig til denne dagen med lansering av et prosjekt og et sted som vi mener skal bli unikt i Norge. Og jeg tør også våge en påstand om at det blir ganske unikt internasjonalt også. Mitt navn Odne Sekkelsen, jeg leder Norsk Scenekunstbruk. Og jo også da prosjektleder for dette arbeidet, selvfølgelig, siden det ligger under Scenekunstbruket. Men altså, vi utrolig stolte og glade for å presentere dette resultatet og dette utredningsarbeidet, og at så mange kommer hit og hører på det. Det synes vi fint. For dette her har vi holdt på med, akkurat dette arbeidet har vi holdt på med i 2,5 år nå, og som da har endt opp i denne rapporten, beskrivelsen, mulighetsstudien, som til de grader peker fremover i forhold til en konkret realisering av og gjennomføring av dette stedet, som skal være for scenekunsten, være for barn og unge, og det skal ha det ambisiøse navnet Kloden. Yay! Alle skal med, liksom. Ja. Og som jeg sa, selve utredningsarbeidet har pågått i 2,5 år. Men dette arbeidet faktisk en forlengelse av arbeidet vi gjorde med denne publikasjonen, antologien her, som vi startet med i 2011-2012 i forbindelse med Scenekunstbrukets 20-årsjubileum, som beskriver et vitalt felt, et mangfoldig felt, og ikke minst et kunstnerisk og faglig sterkt felt. Og den tok også mål av seg til å inkludere alle deler av scenekunstmiljøet som arbeidet rundt scenekunst for barn og unge. Så da fagredaktør Sissel Graffer, som her, der, og jeg og scenekunstbruket, de leverte fra oss den i 2014, så var vi begge enige om at for vi diskuterer også teater, arkitektur og nye rom for scenekunst der, som vi diskuterer. Da var vi på en måte enige om at nå tiden inne. Tiden inne for å se på et eget sted for scenekunsten og de unge, og plasseringen av hvor vi skulle ligge. Så grunnlaget ligger her, som vi har jobbet med i mange år, og Kloden springer ut fra det. Og litt sånn fun facts da. Arbeidstitlen på den boka her, det var Big Bang Safari. Og hva kommer ut av Big Bang? Ja da. Space. Ja, bare bytte ut bildet sånn at folk andre ting å se på. Ja, men altså som den ledende formidlingsinstitusjonen i over 20 år på scenekunst, så har scenekunstbruket bygget opp en modell som ser og kobler sammenhenger mellom produksjon, formidling, arena og publikum. Og vi har en bred oversikt over hele scenekunstfeltet i Norge, og da i særdeleshet scenekunst for publikum. Vi har et landsdekkende og et internasjonalt nettverk som inkluderer kunstnere, kompanier, teaterinstitusjoner, arrangører og formidlingsaktører, og vi har også den nasjonale leverandøren, som vi kanskje kan kalle det nå, i den kulturelle skolesekken. Og viktig også for oss å jobbe med å bidra til en fagutvikling av dette feltet. En viktig faktor i dette er også at scenekunstbruket produserer ikke scenekunsten selv. Det skjer av kompanier og andre rundt omkring, så vi har på en måte ikke en egen interesse av forestilling som skal ut i vår formidling. Men vi har en interesse og et krav som handler om profesjonalitet og kunstnerisk kvalitet. Det er førende for vårt arbeid, og er da selvfølgelig også førende for arbeidet med Kloden. Andre viktige føringer er, og som ligger som et slags ideologisk teppe, grunnlag for scenekunstbruket, som da blir på en måte Klodens grunnmur, handler om å søke samarbeid og bidra til deling av kunst, kompetanse og informasjon, og sørge for å koble disse ulike aktørene sammen fra lokalt, regionalt, nasjonalt og internasjonalt nivå. Vi har også vår egen festival, Showbox, som mange av dere vet om, som vi nå arrangerer for 13 år på rad, og der er på en måte tanken også med Kloden, er at vi ønsker å ha showbox hele året. Det
ikke noe særlig ambisjøs, men at liksom ha en sånn en åpenhet og en forestilling, fagarrangement og publikumsaktiviteter hele året. Så det har vært veldig morsomt å sette i gang et prosjekt som Kloden. Både fordi vi kan jobbe ut fra tanken om at stedet allerede eksisterer. Da vi lanserte hjemmesiden vår og ideen i 2015, så plugget vi opp en hjemmeside som viser at dette måtte vi skal late som at det eksisterer. Så vi har stadig henvendelser fra teatergrupper og dansegrupper og andre som de vil gjerne komme og spille på Kloden. Og spesielt fra internasjonale da, som ikke selvfølgelig ser helt at det ikke der ennå. Men dette her har skapt en veldig god energi i prosjektet. Og vi kan på en måte forestille oss, og det passer jo bra for scenekunsten. Fra dag 1 så i dette prosjektet så har det vært viktig å skal jeg bytte bildene sånn at dere har noe annet å se på? Ja. Nå. Det har vært viktig for oss med en åpen prosess og inviterende prosess. Få innspill fra hele scenekunstmiljøet og alle andre interesserte i en sånn type prosjekt. Og ikke minst møte folk, og det skal vi vel ha, at vi har møtt folk, masse folk. Kunstnere, kompanier, fagpersoner, ungdomskulturhus, scener, biblioteker, institusjoner, politikere og byråkrater, mange. Det står en liste bak på boka som ganske lang, som vi helt sikkert har glemt noen, og beklager det. Og alle disse vi har møtt, alle dere, har jo da vært med å skape Kloden. Gi den retning og fylle det med innhold. Og akkurat sånn har vi tenkt til at det fortsettelsen av dette arbeidet, som etter ferdigstillelsen her nå, hvor vi går inn i en ny fase av prosjektet, altså det skal være, kjøres på samme måte. Det skal være for alle. Så takk for alle samtaler, alle innspill og alle møter og alle heierop på veien. Så en spesiell takk til Oslo kommune. Byråden kommer snart. Både til Kulturbyråden og Kulturetaten for en veldig god dialog og et samarbeid og innspill i den prosessen. Det har vært nyttig innspill og gitt en retning. Og selvfølgelig takk for støtten. Det er alltid fint med penger. Takk til Norsk Kulturråd også for støtte og innspill. Og også takk til Bergesen Stiftelsen som alle har vært med på å bidra til at dette prosjektet til nå har vært mulig å gjennomføre. Også en ekstra takk til Oksør Eiendom som har gitt oss en fysisk bygning som vi kunne utføre denne mulighetsstudien som presenteres i rapporten i. Det har vært veldig viktig for prosjektet, og det vi har møtt hos Oksør Eiendom er også at de er opptatt av kunst og kultur som en nødvendig faktor for å skape en god byutvikling. Så denne mulighetsstudien får dere snart innblikk i, men disse tankene både fra Oksør og alle andre har vært en god match i dette her. Og ser at det sånne prosjekter som Kloden kan være en drivkraft og en motor også i en byutviklingsmøte. Men altså, grunnen til at vi er her er at vi skal presentere denne rapporten, så det skal vi snart begynne med nå. Og jeg bare har lyst til å si at når jeg sier vi, så er det vi. For det er viktig for meg å si at arbeidet som har pågått i disse to årene handler om teamarbeid. Og dette teamet er, og da vil jeg at jeg skal reise dere, Elin, hvis du nærer deg, Elin, Gabrielle, Kjell og Anker er kanskje ikke kommet med permisjon. Guri og Eirik selvfølgelig. Han skal du få se mer til etterpå. Ja. Dette teamet er jo sendingsbruket, og det har vært viktig for oss at hele delen av dette prosjektet også er på en måte at det er inne i vår den kompetanse vi besitter da. Og bare en sånn liten sånn greie på det, vi oppdaget i går tidlig at ja, men vi må jo faktisk gjøre noe med hjemmesiden vår, sånn at designet stemmer litt med det design der. Så da satt Elin og Gabrielle i gang, og i løpet av et døgn så har dere fått den opp å stå, ny side. Så kloden.no nå ser annerledes ut enn den gjorde for en time siden. Der kan dere også hente ned rapporten. Så huk tak i oss underveis hvis det noen spørsmål. Ja, ok. Vi skal snart få et utenfra blikk. You don't understand anything, do you? Ja. Yeah. Vi skal snart få et utenfra blikk fra Johan de Schmett, fra Cooper Gitteray i Belgia.
Jeg har øvd I 2 år på å si det, og jeg tror ikke jeg har fått riktig. Og deretter vil vi gi dere en fyldig presentasjon av rapporten og mulighetsstudien. Og før vi gir ordet til byråden for kultur, idrett og frivillighet I Oslo, Rina Marianne Hansen, hvis hun kommer, selvfølgelig. Ja, hun på vei. Og så runder vi av med spørsmål og forhåpentligvis noe svar etterpå. Og det saft og boller og kaffe og te der nede. Det bare ta. Så, men før jeg gir ordet til Johan, så det en ting jeg vil si, at I denne publikasjonen her, så står det ikke ett eneste sted at vi tar barn på alvor. Og på kronen skal vi ikke si det, vi skal vise det. Du hører nemlig sjelden sånn, ja, hei, jeg bare så sorgen til Elektra på det norske teatret I går. Det må jeg si, altså, de tar virkelig de voksne på alvor. Det imponerende. Men vi mener at skapende og skapende kunstnere tar livet og menneskene på alvor. Og samme hvor du I livet, ung og gammel, så har du levd et helt liv. Og det tar kloden på alvor. Barn og unge ikke morgendagens publikum, de dagens publikum.